I dag seiler vi fra Sleivik-kilen til Sandø, som en øy som ligger litt nord for Færder. Strekningen på ca. 13-14 nautiske mil. Hvor mye vind er det? 5? 4? 4 meter per sekund. Vi ligger nå ved Sandøy, ikke så langt fra Færderfyr. Her Færderfyr. Og her ligger vi. Og vi ligger ikke helt alene. Det en, en god del andre båter også. Vi har aldri vært på Sandø, så derfor måtte vi en tur i land. Sandø en frodig øy med mange fine stier. Så det fint og god tur der. På vei tilbake til båten, men vi kunne ikke gå hele veien. Det ble litt for dypt, så vi måtte nok starte motoren. Nå vi på stolpejakt i Vestaven, og nå vi på det sist hospitalet. Og nå skal vi være i nærhet av en stolpe. Ser du den? Der er den, ser du den? Det var godt gjemt. Hvor mange poeng fikk du på den? 30. Nå har vi flyttet oss fra Staven til Viksfjorden, som en fjord som ligger 1-2 nautiske mil nord for Staven. Og der skal vi besøke en gammel venn til Åsløk.